Ja, nå er det en litt bedre dag i Ringbu. Jeg har møtt opp noen i dag. Flyter i på alle sammen nå. Det er startbasser som Eilut, eller hva det heter. Så prøver den da. Det er onsdag nå. Det er blytung! Ja, ja. Enda en synd dag i Ringbu RC. Det er en kokkebass, faktisk. Du vet de har den med 6, vet du hva? Med en liten Funtana. Det er en kule. Skal vi ikke spise oss på kokketriks? Ja. Ja. Det er ikke riktig propell da. Hadde en 16-4 tenkte jeg, men det har jeg ikke. Så jævlig av det. Du var rik, hør du? Nei, tenkte jeg meg for noe. Var ganget! Fy faen, det var kaldt dere forhold til oppe, gutt! Ja, så jævlig! Ja! Kjempebra. Nei. Skal han passe fly etter den der fatale krasjen før helga? Han skal fly en ustabil JPA. Ja, nødlanding, filme. Nødlanding, ja. Nei. Da gikk det bra, da. Ja, går bra. Nei! Jo! Nei, fly da! Ja, jeg skal opp huset på en bæsje! Ja, ja, ja! Kom der, men! Det er bra det her, da! Det er 6 timer siden jeg har litt å si det, da! Kjøre lall! Nei, drit så god. Nå skal jeg lande, for nå er det helt håpløst nå. Det er bra, det. Ja, det er baktung, du ser det nå. Ja, det er det. Nå er bedre at den er framtung, for nå håper jeg så håper jeg nå som på.
Og jeg titet av tråden her. Åh! Nei! Supertort, det supertort da. Ja, ja. Yeah, første turen! Det er bra. Det gjør fint det. Se hvor snygg den var, liksom å vaske den! Og jeg koset den og trekket den og stram. Det er kjapt det her, da. Fy faen! Hadde du ikke hans der, altså? Du, vet du hva? Nei. Glass på stikket akkurat den... Dette, gjorde du det? Ja. Det er bare fort, gjør det. Du tenkte på luftfatter, du? Ja. Ja, jeg kjøpte deg F på flyhjelm. Har du det? Ja. Har du med kamera her? Ja, men det kom ned på helt. Det passer smørbetta-klønene dine. Ja. Jeg har kamera, da. Jeg kan filme meg til kamera. Ja. Det var ikke samme effekt da nå, altså. Nei, det var ikke det. Fy faen, altså. Da er jeg bare helve. Vi kanskje prøver å få de varme. Prøver å få de varme på bakken. Ja, begynner å kjempe seg da. Det er 50 da, det går så fort. Nei, det går bra, jeg ser det nå. Ja. Det kjennes jo nå, altså. Nå er det helv gass. Fullt på. Jo, men da! Han ser det. Det er sånn G-kreft ut å gå. Han ser det noen flygler, altså. Ja. Skal du demonstrere hvor stabilt det er? Jeg er spent på hva vi gjør nå, altså. Hæ? Ja vel? Oi! Åh! Ja, dette var litt sånn påfunn. Jeg tror den klarer det, men... Nå må den kjede seg, det er kaffe. Åh! Det er kaffeunderholdning. Ja. Det er ikke kaffe, men den har underholdning.
Der kommer han. Så der ja! Oh! Dette var ikke verst! Og så er han god med kamera på. Han dro godt her. Oi! Jeg driver og flyger dem overalt her nå. Gå... Er det litt oppe av stedet med noen gang? Ja, det er litt oppe. Det er noe galt med lager. Ja, nå. Det tek litt tid. Det er alt det. Ja. Går, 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 går.